Takk, president. Tvang en alvorlig inngripen. Norge topper Europastatistikken på bruk av tvang. FN og Europarådet har gjentatte ganger tatt dette opp. Nå dokumenterer VG at Helsedirektoratet har feilinformert, og at det faktisk er økt bruk av tvang, og ikke mindre. Helsedirektoratet har heller ikke si når de vil være i stand til å rapportere rett. VG viser også til store geografiske forskjeller i bruk av tvang. Når kan Stortinget forvente å få rett informasjon om bruk av tvang, og hvordan vil statsråden sikre mindre bruk av tvang? Statsråd Høie. Jeg er helt enig med representanten Grung. Å bruke tvang for å behandle syke mennesker er en alvorlig inngrepen. Tvang er ofte en dårlig løsning, og det skal være siste utvei når alt annet er prøvd. Jeg er derfor skuffet over at helsetjenesten tilsynelatende i så liten grad har klart å legge om sin praksis på dette området. Vi har lenge vært klar over at de nasjonale tvangstallene har vært mangelfulle. Dette til tross for gjentatte, tydelige krav overfor helseforetakene om å sørge for korrekt innrapportering. Som representanten Grung viser til, gir VGs gjennomgang av tvangsvedtak grunn til å tro at omfanget av visse typer tvang er langt større enn hva helseforetakene har innrapportert til Norsk pasientregister. Dette er urovekkende. Det bør være en klar vekker for helseforetakene. Når pressen nå dokumenterer at sykehusene rapporterer feilaktig og for lave tall for bruk av tvang, sammenlignet med hva som er reell praksis, er det veldig forståelig at både pasienter, pårørende og andre stiller spørsmål ved om helsetjenesten har tilstrekkelig kontroll og i hvilken grad det arbeides med å kvalitetssikre behandlingen av de mest alvorlige psykiske lidelsene. Det er uholdbart at helsemyndighetene og offentligheten ikke har fått riktig informasjon om hvor mye tvang som brukes i tjenesten, og dette har pågått i mange år. Og det er alvorlig dersom helseforetakene selv ikke har oversikt. Kunnskap om egen tvangsbruk, hvor mye og hvilken type tvang som brukes i hvilke situasjoner, er en forutsetning for å kunne følge med på utviklingen over tid og sette i gang tiltak for å øke frivilligheten der det har effekt. Jeg vil om kort tid kalle inn fag- og brukermiljøene til et møte om innsatsen for å sikre mindre bruk av tvang og riktig bruk av tvang når et slikt tiltak er helt nødvendig. I tillegg tar vi initiativ til å endre og gjennomgå regelverket for tvang. Når det gjelder tvangsdata, er problemstillingen løftet nå inn i dialogen med helseregionene og med Helsedirektoratet. Jeg vil komme tilbake til Stortinget på egnet måte når kvalitetssikret tall foreligger. Representant Grung. Takk skal du ha. Jeg oppfatter at ministeren tar dette i den alvor som det bør tas. Sist mandag så oppsøkte jeg Helse Bergen og hadde en hel dag knyttet opp mot psykiatri. Og da var jeg blant annet ute på Sandviken sykehus, og jeg fikk se hva en protokoll er for noe. Jeg var ganske overrasket. Det er faktisk bare en linje. Og så lurer jeg på hvilket arbeid gjør da kontrollkommisjonen, og egentlig så bare ser de om en lege har signert, og det holder ikke. Samtidig så har de jobbet lenge med å forbedre det elektroniske verktøyet, for der ligger dokumentasjon på hva det var som er gjort i forkant, eller bør jeg få gjøre det, for å avverge bruk av tvang. Så oppfølgingsspørsmålet er, vil ministeren ta initiativ for å på plass et elektronisk verktøy, sånn at man slipper å ha uavhengige gammeldagse protokoller, men at alt foreligger på ett sted, og da bør det også være enklere for kontrollkommisjonen til å gjøre sitt arbeid. Statsråd Høie. Ja, dette kommer vi til å følge opp ganske bredt. Vi har jo selvfølgelig i første omgang bedt de regionale helseforetakene om status for arbeidet for å sikre god data. Et sentralt spørsmål som må besvares er når vi kan forvente at data som leveres er riktig. Dette var også tema på mitt samlede foretaksmøte i dag. Departementet vil også drøfte saken med Helsedirektoratet som er ansvarlig for samdatapublikasjonene, hvor tallene offentliggjøres. Og så vil vi også vurdere behov for videre tiltak. Og dette med god og brukervennlig elektronisk rapportering er selvfølgelig kan være et viktig tiltak, men det kan ikke være en unnskyldning for å ikke rapportere riktige tall. For tallene de finnes, og de skal rapporteres, og noe annet er uakseptabelt. Representant Grung. Ja, for det jeg også fikk mer innsyn i, det var at selvfølgelig det er store forskjeller i bruk av tvang. Og det er vanskelig å vite hva som er rett og galt. Jeg var også på BUP, og de har ikke bruk av tvang i det hele tatt, mens en stor andel av de som bruker relativt mye
beltebruk, som vi som ikke er involverte føler er kanskje et av de største inngripen, er nettopp unge jenter som er utsatt for overgrep. Og jeg synes kanskje at det er bedre med belter enn å bli fastholdt av menn. Det med medisinbruk er kanskje heller ikke riktig bruk. Så jeg vet at ministeren har sagt han skal starte et nytt NOU-arbeid, men jeg håper at vi bruker den kunnskapen vi har nå til allerede sette i gang tiltak. For dette er jo en av de pasientgruppene som er mest utsatt, og de som jobber innenfor området, at de får god dokumentasjon, sånn at de kan sammenligne og se historikken og hva som skjer videre med en enkelt pasient. Statsråd Høie. Ja, Stortinget vil før sommeren få forelagt seg et omfattende lovarbeid på dette området, der vi gjennomgående styrker pasientens rettssikkerhet i forbindelse med bruk av tvang. Et av tiltakene som vi der kommer til å foreslå, er at i de tilfellene der det brukes tvang, skal pasienten ha rett til å ha en evalueringssamtale sammen med helsepersonell i etterkant, der det også skal journalføres pasientens opplevelse av bruken av tvangen. På den måten kan en, hvis det oppstår en vurdering og behov for tvang på et senere tidspunkt, se til hva pasienten selv vurderte i en sånn situasjon, og legge vekt på det hvis behovet for tvang oppstår igjen. Og det vil gjøre også oss økt kunnskap om den tvangsbruken som er i tjenesten. Og det er et av mange tiltak som nå vil bli foreslått. Og i tillegg så kommer vi til å sette ned en NOU, men det er et mer omfattende arbeid.